Ja, da vil jeg ønske velkommen til vårt første seminar i høst. Det er vel mange som har behov for en faglig oppdatering etter en lang og god sommer og alt som skjer i markedet. Så jeg tar en kort introduksjon, og så vil Petter Hermanrød ta dere gjennom hvordan markedet er priset, og så vil Martin gå litt inn på generator og snakke litt om globalt fokus og en del posisjoner og hvordan han tenker nå inn i høsten. Og kort hva som skjer i First Fondet. Vi satser videre. Vi har nå en forvaltningskapital på rundt 7 milliarder. Vi har fortsatt en ambisjon om å være ledende innenfor aktiv forvaltning av fond. Det medfører at vi vil avvike fra indeks i fondene våre. Vi vil heller ikke ha for store fond. Så vi satser videre. Vi har i høst tre nyansatte som kommer inn. Vi hadde en nyansatt i våres, så vi bygger opp organisasjonen. Vi lanserer et nytt norsk fokusert aksjefond mot slutten av året. Vi har en søknad inne i Finanstilsynet om det. Det vil være likt generator, men ulikt generator. Vi kommer tilbake til karakteristikkene ved det fondet, men det blir et spist norsk aksjefond. Vi lanserte jo globalt fokus i fjor, det er snart et år siden. Avkastningen der ligger vel så vidt der over indeks. Vi har vært langt over indeks i perioder, og vi har vært under indeks i perioder. Vi har en god tro på at vi skal greie å komme foran indeks innen utgangen av dette året. Vi lanserer også et pengemarkedsfond i høst, som vil være et sted hvor man kan plassere pengene i en periode hvor man er usikker på markedsutviklingen. Vi flytter til Vika Atrium, rett over gaten, så det er ikke så langt. Vi håper å ha, fortsatt kunne ha seminar her. Og vi utvikler nettsiden vår videre, så vi har nå handel på nett på den siden. Bare to ord om nettsiden vår. Jeg håper mange av dere har vært inne der og bruker den. Det er mye informasjon der. Dette er forsiden. Hvis man klikker på denne, så kommer den ned, så ser man alle fondene. Man kan klikke på fondene og få mer informasjon. Også kjøp salgsknapper og historikk. Vi har en side med analyse. Der er det temaartikler, markedsrapporter, seminarer og video. Her vil vi typisk seminaret her nå tas jo opp, og da kan man gå inn og se på det i fred og ro i ettertid, hvis det er noe man ønsker å se nærmere på. Og så har vi da også siden hvor man kan logge inn på porteføljen sin med brukernavn og passord, enten BankID eller BankID på mobil. Så da kan man se porteføljen sin, og den er da oppdatert daglig. Hvis vi ser på avkastningen på fondene våre, så kommer jo Martin litt tilbake til det på generator og globalt fokus. SMB 4,4%, det er litt etter SMB-indeksen. Allokering er jo et fond som egentlig mange burde ha interesse for nå, når man kommer inn i en fase hvor man skal vekte ned aksjer, for det er jo det hele fondene gjør. Det vekter opp og ned aksjeandelen ettersom hvor vi er i markedsfasen. Høyrente, det er jo vårt high yield fond. Det har jo vært et av de norske, eller beste norske high yield fondene i de siste årene. Det gjør det fortsatt bra, 3,3% hittil i år. Det svinger riktig nok noe mer i år, fordi også høyrentemarkedet er mer volatilt. Og så har vi da First Rente, som er et IG-fond med isbett high yield. Det har da opp 1,6% hittil i år. Generator, det er noen som av dere som ikke følger så godt med på avkastningen. Det er noen som følger veldig godt med, og de ringer oss jo og skriver til oss. Og så er det da engstelige perioder. Når man ser at man ligger etter indeks og ligger foran, så hører vi ingenting. Så det denne her viser, det er egentlig avviket fra indeks siden 2013 og frem til 2018. Så det den viser da er for eksempel, det er august måned i de fem årene. Da ser du avvik fra indeks. Da ser du at august har alltid vært gode måneder. Og juli har da ofte vært litt dårlig. Det er ikke noe systematikk i det, men det viser egentlig bare at avvikene fra indeks måned til måned kan være veldig store. Og det man får igjen for det, dette er jo som følge av den aktive forvaltningen og det spisse fondet. Men hvis man da ser på hva genererer dette av meravkastning, i den samme perioden så ser vi her, i forhold til indeks, som er opp 80%, så er da generator opp 130%. Så ja, du får godt betalt for å akseptere svingningene.
det en del av gamet. Hvis du ikke vil ha svingninger, så greier vi ikke å skape mer avkastninger. Martin kommer litt mer tilbake til det. Det som spennende å se, det jo at ofte høstmånedene gode. Det har vi sett. Vi så det i fjor, og vi så det i forfjor, at høsten ofte en periode hvor fondene går bra. Hvorfor, det vet jeg ikke. Det kan kanskje Martin si noe mer om. Og så kan vi gjøre dagens presentasjon veldig kort. Dette var dagens finansavis, og der kan vi oppsummere konklusjonen til Peter, som nå skal fortelle oss om det. At børsoppgangen varer en stund til, det det i hvert fall det referert i avisen, og så får Peter fortelle om det riktig referert. Det jo ofte ikke det. Ja, vi har kommet til et viktig punkt. Prisbok på Oslo Børs, sånn som jeg regner det, og alt det regnet det, så har vi passert 2,1. Det X-shipping og finans, det har alltid gjort. Og de som kjenner min analyse vet at det har vært der. Altså, når det har kommet der, så har det pleid å komme en smell etterpå. Jeg tror det er godt sannsynlig at det kommer en smell etterpå. Starter det dagens nivå, så er det ikke så, da er det ikke så veldig overpriset, og da blir heller ikke fallet så stort. Går det mye videre nå, la oss si til 1100, så begynner det å bli veldig mye luft under, og da er det lett for at det blir et stort fall etterpå. Skiller P sier at det mye dyrere enn prisbok. Det vel min andre liksom, hovednøkketall jeg mener at man skal prise markedet på, men mye av det kan forklares med, lave renter, som, på en måte gjør at skiller P stiger i forhold til prisbok normalt. Jeg er likevel nøytral og ikke undervekt aksjer. Jeg går ned til nøytral. For rett og slett fordi at selv om det en eller annen gang kommer en smell, så det, altså, ja, fra det nivået her, noen ganger har det gått rett i, en smell, andre ganger har det gått veldig mange prosent til før det kommer en smell. Noen ganger så går det ned, og så kommer det opp igjen før neste smell begynner en annen gang. Så gjennomsnittet har det vært helt greit nok liksom, å sitte i aksjer, selv fra dagens nivå. Og så skal man være forsiktig. Du skal ha ganske mye grunn til å gå ut av markedet. Det er bare noen få ganger i, mitt liv jeg har på en måte solgt meg ut av markedet, fordi at det er viktig å være med. Stort sett får du bedre avkastning i aksjemarkedet enn du gjør utenom aksjemarkedet, og det er farlig å stadig vekk hoppe inn og ut basert på den siste tingen. Så foreløpig ser jeg bare nøytral. Du skal ha altså, sånn normalt mye aksjer, men ikke spesielt. Du skal ikke ha den siste kronen, sånn, men normalt mye. Det er ikke noen triggere, som jeg sier akkurat nå, altså, bortsett fra at det er dyr, så er det ingenting annet jeg synes det er alltid ting jeg bekymrer seg for. Men det er ikke noe spesielt mye å bekymre seg for, eller noe som er langt fremskredet som kan plutselig velte dette overende, tror jeg. Kommer til det. Hva som skal til for at det går til undervekt og, for alvor selger ut egne midler, det er først og fremst nøkkeltall fra USA. Det har stort sett vært at USA har ledet til syklusen, og tallene fra USA har pleid å falle før markedet faller. Forbrukertillit, PMI-er, boligmarkedet, og definitivt, hvis til og med arbeidsmarkedet begynner å svekke seg, da er du sent ute, da gjelder det å skynde seg litt ut, liksom. Men faktisk har du stort sett hatt tid til å vente. Ikke både på at deler av enten investeringene er besvake, eller boliger er besvake, eller folk begynner å bli alvorlig bekymret for noe, men du har faktisk hatt tid til å vente på at denne bekymringen, eller investeringsmangelen, slår ut i svakere arbeidsmarked før du selger. Men da, det er siste legd, da må du komme deg ut, liksom. En annen måte å komme seg ut på er bare å si at ja, 2-3, 2-4 et sted. Går det langt over der du er nå på prisbok, så begynner det å bli for mye luft, for mye nedsid hvis det går galt. Og så sist, jeg er alltid mer bekymret over smeller på høsten, fordi at alle store smeller kommer på høsten, men det klassiske mønstret er ikke etter et godt år så plutselig smeller det i september. Det skjer ikke. Det som skjer er at det er et dårlig år, hvor det egentlig går veldig dårlig, og, men markedet holder seg noenlunde stand helt til det kommer til høsten, og da smeller det. Og det vil si at det skjer ikke i år, men det kan godt være at det skjer neste år, at vi holder oss egentlig så blir ting makromentalt borte, inntjeningsmentalt borte, kursene holder seg. Det er klassisk da du skal komme deg ut. Dette er det jeg tenkte å snakke om, stort sett. Så prisbok. Noen kjenner kanskje det båndet her. De fleste gjør nok det. Hver gang vi har pris, dette er altså Oslo Børs, X-Shipping Finans, der er prisbok 2,1, den øverste linjen der. Etter 2,1, her kom det en smell med en gang, her kom det en smell etter, det gikk et halvt år til, med kraftig oppgang, og så smalt det skikkelig. Her var den ene gangen hvor det bare falt tilbake igjen, men det ikke ble verre enn det. Men da begynte vi et lavt, og så falt det ikke så mye.
Her smalte skikkelig, her smalte skikkelig, her smalte skikkelig, men det varte jo i 2,5 år her, nesten før. Tipset mitt er at jeg tror ikke det er så veldig mye som forskjellig denne gangen. Jeg tror dessverre at det vi ser nå er det samme som vi har sett de andre gangene. Sent i en syklus, når det virkelig blir fart i økonomien, og folk begynner å miste frykten for at det går galt, for vi ser at det går ganske greit med økonomien rundt oss. Inntjeningsveksten i selskapen er god, som den er nå, veldig god. Så begynner du der, og da legger du liksom, vi er kommet såpass høyt at det legger grunnlegger for neste nedtur. Hvis du skal kunne forsvare det, så må du bruke rentevåpene for det er verdt. Jeg kommer litt tilbake til det. Ok, så kan vi si at dette er veldig navlebeskuende, for at verdens aksjemarkeder går sammen stort sett, og likevel har det funket det bare å se på Norge. Og ser det ut av Norge, så er det jo det samme. Her har vi Schiller P.E., som er det beste langsiktige prismålet ute, mener jeg, altså pris i forhold til de siste 10 års inntjening. USA er rekorddyrt, mer eller mindre. Verden, det kan være spesielle grunner for USA, men verden her tror jeg er et godt bilde av hvor dyre markedene. Føler vi gullene her, så var det vanvittig billig på 80-tallet. Billigere nå, altså vanvittig billig på 70-tallet, utover på 80-tallet, billigere nå. Kjempe på å bli år 2000, mye billigere nå, midt på 2000-tallet. Nå er vi tilbake igjen, her er 2007 vel, det her 2000-2007. Etter altså Europakrisen ble det veldig billig, nå er vi tilbake til ganske dyrt. Ikke kjempedyrt, akkurat som prisbok på Oslo Børs sier, men temmelig dyrt. Tar du da en Schiller-P på Oslo Børs, sånn, det er de to hovedmåltallene, den her og den, så sier jeg bare at prisbok sier det så dyrt, Schiller-P sier det forferdelig mye dyrere. Der prisbok sier at markedet nå er, sånn, ja, det begynner å bli farlig, og du skal være veldig forsiktig med, jeg tør å sitte. Hvis jeg har stolt helt på Schiller-P, så sier jeg bare at denne er jo like dyr som 2007. Det er litt alvorlig, for egentlig alle de konklusjoner jeg har kommet til, basert på prisbok, som har funket veldig bra, ville jeg egentlig komme til omtrent det samme, hvis jeg hadde bare basert dem på Schiller-P hele tiden. Så, og Schiller-P sier at dette er på høy tid, og her er det kjempenedside. Jeg skal ikke ta gjennom, men jeg viser bare det at med rimelige forutsetninger, så sier jeg bare at når rentene faller mye, som det har gjort, så skal du kanskje vente både dårligere kapitalavkastning, lavere avkastningskrav og lavere vekst i økonomien. Det betyr ikke at du skal prise boken annerledes. Prisbok skal være det samme hvis de forutsetningene er riktige. Så skal prisbok være det samme, mens P-en skal være mye høyere. Det får vel det etterpå for de som liker å regne på sånt. For de som vil bare ha konklusjonen, så sier det bare at jeg er usikker på om du egentlig skal prise opp, ha høyere prisbok fordi at renten er lav. Jeg tviler egentlig sterkt. Men jeg er ganske sikker på at du skal i for seg forsvare en høyere PE når renten er såpass lav. Sånn at det gapet her er altså mye renter som sier at du kan forsvare mye av det der. Det var det dyre. Det var prisingen delen av det hele markedet. Så kommer til det andre som er triggerne. For at prising, alle de store smellene på Oslo Børs som kommer jevnlig, har kommet etter høy prising, men i tillegg har det kommet noe mer. Typisk for høy kapasitetsvekst, men det ser vi ikke nå. Svake makrotall, det ser vi egentlig heller ikke nå, men det er en risiko på det. Og renteøkninger som vi ser, men det er forholdsvis moderat foreløpig. Vi skal bare se helt raskt hvordan det ser til på det som vanligvis først blir dyrt, og så kommer noe som utløser det store fallet. Foreløpig ser jeg ikke farlig ut noen av stedene. Og for å ta det helt kjapt på det, makrotallene først, så er dette faktisk GDP-vekst i verden som er det viktige. Økonomisk vekst har tatt seg opp her, ikke mye, men dette er nok til at veksten i inntjeningene stiger. Tommelfingerreglene er at 1% høyere vekst i GDP i verden gir 10% høyere vekst i selskapens overskudd. Så mye er det. Så den er bra. Composite PMI er bare en ledende indikator på hvordan det bør gå videre med økonomiene. Ligger også på et høyt nivå, og der er lite å bekymre seg over. Det er alltid noen tall her og der som er litt dårlige. Men i sum er kanskje nøkkeltallene ikke fullt så bra som de var for et halvt år siden, for det var veldig bra. Men indikatoren er at det går bra med verdensøkonomien. Liten endring i takten, egentlig. Den gode storyen. Den dårlige storyen er at det går så bra at det kan fortsette å gå så bra videre. Altså, den dårlige storyen, arbeidsledigheten i OECD, tar vi de rike landene. Arbeidsledigheten i de rike landene er det laveste siden 1980 omtrent. Det er veldig lenge siden.
Det betyr selvfølgelig det hyggelig, det betyr at økonomien har vært bra, det betyr at det lett å få jobb, alt det der, men det betyr også at det lite å vokse på. Det rett og slett, alle mann tilbake, mye av veksten vi har sett, har vært drevet av at folk kommer tilbake til arbeid. Dessverre, den økonomiske veksten de siste 5 årene har ikke vært drevet av at vi blir mer produktive, at vi hver enkelt av oss gjør en bedre jobb. Det var i gamle dager. Det har stoppet nesten opp. Nå er det bare det at vi fikk et stort fall når folk mistet jobben, og så får vi en stor økning fordi folk får tilbake jobben. Men nå har alle fått tilbake jobben. Det er lite å gå på. En annen ting som alltid driver syklusen opp og ned er investeringsnivåene. Her er investeringene i rike land. Avvik fra trend. Vi er ikke på 2007-nivå, men vi er høyt. Og det er selvfølgelig hyggelig at investeringene er høye, men det betyr også at det er antagelig ikke så mye mer å vokse på. Snart må veksttakten avta, da svekkes økonomisk vekst. Og det betyr i og seg også at du kan få, for eksempel i eiendomsmarkedet rundt omkring, overkapasitet når du investerer såpass mye. Så det er sent i syklusen. Det vil si at normalt skal det ikke gå så lenge før du får noen litt dårlige signaler for økonomien. Men akkurat nå har du ingen dårlige signaler for økonomien. Det var den ene. Den neste er bare overkapasitet. Vanligvis, sent i syklusen, så har vi, akkurat som nå, dyre markeder, lav arbeidsledighet, høye investeringer, alt det der er klassisk i forhold til at vi er nær slutten av oppgangsmarkedet. Det som ikke er klassisk er at kapasitetsveksten fortsetter lav i alle sykliske næringer. Altså her viser vi faktisk kapasitetsvekst i sykliske næringer siden år 2000. Her er der det er for tiden i blått. Mye lavere for omtrent alle sektorer. Akkurat nå er laks også under der. Og tank i ferd med å komme under der. Så der er det i hvert fall en faresignal. Tre faresignal er rentene. Det er ubehagelig når rentene øker, for det kan for eksempel, egentlig har du stort sett bare tid til å vente og se, for det er lett for at de virker på, for eksempel på boligmarkedet, som igjen påvirker konsumentene, og så kan ting. Når rentene øker, så er det litt farlig. Men foreløpig så vet vi at vanligvis skal renter øke så mye, og så skal lange renter begynne å falle, fordi at rentefolkene ser at dette kommer til å svekke økonomisk vekst. Vanligvis skal 10-årsrenten bli lavere enn 2-årsrenten i USA. Dette er altså, i dag er 10-årsrenten litt høyere, men den har kommet voldsomt ned. Det var 2,5% høyere her, nå er det 0,2%, så 90% av nedgangen er over her. Når du kommer under 0 her, så har det ofte kommet til en grå periode etterpå, under 0 og en grå periode, under 0 og en grå periode. Og de grå periodene er der Oslo Børs har falt 50%. Så når du kommer under der, så pleier ikke det å gå med en gang. Det kan gå opp til 2 år. Men det er bare at når du kommer under der, så pleier det. Sant? Det er et klassisk tegn igjen på at vi er syklusen over. Foreløpig er det bare som alle andre tall. Vi er sent ute, men det er ikke noen umiddelbar fare. Så det var den ene delen. Altså, det er godt sannsynlig med en smell. Det er fare på fare, men ingen umiddelbar fare. Så burde det kanskje likevel si at ja, men da gidder jeg ikke å sitte med aksjer. Vi er ferdig med mesteparten av oppgangen, og det er vi. Vi er ferdig med mesteparten av oppgangen. Men allikevel så kommer regnestykken litt. Hva er oddsene allikevel? Oddsene er dårligere enn vanlig. Det er ingen tvil om at de er dårligere enn vanlig, synes jeg nå. Forventet avkastning er ikke veldig høy. Men vi er altså på prisbok 2,1. Det pleier det å gå galt. Vi er sent i den økonomiske syklusen, og det er ingen, men det er ingen triggere. La oss se litt på noen data på hva vi kan lære historien på det. For det første ser jeg på hver gang etter en nedtur, når vi endelig kommer tilbake til prisbok 2,1, så er vi her. Og så ser jeg hva skjedde med markedet frem til vi fikk en smell. Så ser vi noen ganger kom en smell med en gang. Andre ganger gikk det flere år før det kom en smell. Men vanligvis så har det gått litt videre, men kun en gang mer enn 25% til. Så tipset, kanskje, bortsett fra den unormale fra 2005 til 2008, så er tipset kanskje at det ikke er mer enn 25% igjen til markedet før vi har nådd helt toppen. Nummer to er alltid en stor smell. Der hvor det gikk mest opp, falt det mest. Her faller det 65%, de andre faller det bare 50. Den ene gangen det bare falt 15, det ble ganske surt ganske lenge. Men det falt ikke så enormt mye. Det var fordi det ble aldri dyrere enn 2,1. Det begynte med en gang. Så jo høyere opp du kommer her, jo verre blir fallet når det først kommer. Så det er det ene. Det andre er, i gjennomsnitt har børsen allikevel vært grei. For noen ganger så kommer det rett ned her,
Men så kommer det opp igjen, og etter hvert så begynner det å stige igjen. Andre ganger så stiger det, og så går det rett ned mye senere. Men du vet ikke hvilken er det. Jeg vil tippe at det kommer en sånn en gang. Kanskje går det snart ned, kanskje fortsetter det i to år til, og så kommer det veldig mye ned. Men gjennomsnittet av alle disse gangene er likevel, ja, det er ikke vanvittig bra, men det er mye bedre enn å ha penger i banken. Ja. Har du 5% her omtrent, og så har du 10-15% etter to år eller noen sånne ting. Det er en måte å se det på. En annen måte å se det på er å se, dette er fra første gangen det prisbok var 2,1. En annen måte å se det på er fra prisbok var mellom 2 og 2,2. Dette er alle måneder siden 1983. Og da ser jeg at prisbok var mellom 2 her og 2,2 der. Og så ser jeg hva var avkastningen mellom minus 30 og pluss 70 eller sånne ting. Gjennomsnittet er dårlig, 10% på 3 år. Det er elendig, men det er likevel mer enn å putte pengene i banken. Altså, oddsene har vært 10% omtrent. Gjennomsnittet, hvis du har valgt en eller annen måned av de 36 måneder, har prisingen vært som nå omtrent på Oslo Børs siden 1983. 36 ganger, 21 har du fått positiv avkastning, litt av halvparten, i gjennomsnittet har du fått 10%. Det er ikke vanvittig bra, men det er bedre enn banken tross alt. Vi har ingen trigger vi ser rundt hjørnet. Altså mange ganger har det vært på vei nedover. Tydelig på vei nedover økonomien, det har vi ikke nå. Og så er det et tredje argument, og det er bare det at man skal være forsiktig. Du skal ha gode grunner til å ikke ha aksjer. Her har vi aksjemarkedet igjen siden 83 i blått. Det følger det gullbåndet her, og gullbåndet er selskapenes egenkapital. Selskapene vokser i takt med at kapitalen vokser, og det vokser i en takt på nå er vi kanskje nede i en 8-9%. Så er du med videre, så er du med i det båndet som øker videre her, og innimellom kommer det til å være under båndet og innimellom over båndet. Hopper du av nå, så er det godt mulig at du er heldig, og så går børsen rett ned, så kan du kjøpe igjen her nede. Men det er også mulighet til å fortsette alt for lenge, og når du kommer under, så er det her et sted. Det du vet er at hvis du hopper av i banken, så hopper du av på noe som gir det båndet der videre. Sånn? Du får ikke avkastning andre steder for tiden. Du får heller ikke eiendom. Sikkert, det skal en til. Når du er på den reisen der, for å hoppe over på noe som i utgangspunktet er en mye dårlig reise, så skal du være ganske trygg på at dette er for høyt, på kort sikt. Jeg er ikke så trygg at jeg tør å si undervekt, men jeg liker det ikke, og derfor ser jeg nøytral. Hvor høyt kan det gå? Jo, et enkelt regnestykke sa jeg bare at ja, typisk fra du har passert 2,1, så har du kanskje opp til 25% til. Da er vi i så fall litt over 1100 på indeksen. En annen måte å se det på er at på topp, de andre toppene etter en litt større oppgang, er mellom 2,2 og 3. Hvis du sier en moderat topp denne gangen før det er helt ferdig, 2,3, da er indeks i 1050 til 1100 omtrent. Det er høyere enn jeg har sagt tidligere. Tidligere har jeg sagt om 1000. Det er bare fordi at toppen blir høyere. Hvis det står et år til ikke det har skjedd noe, så er den toppen 8% høyere enda en gang. Så den toppen flytter seg. Men jeg tror ikke, altså sist gang kom vi helt til 3, men da var det mange grunner til å kjøre børsen ekstra langt. Altså sist gang så var lønnsomheten i selskapene superhøy. Du hadde en grunn til å tro at dette skulle vare på grunn av Kina-veksten, som var helt et sjokk for markedet. Oljeprisen var skyhøy, og skulle alltid være høy, fordi vi var ferdig med å gå tom for olje. Og rentene snakket man om at vi er superlave. De er enda lavere nå, men de har alltid vært. På en måte, i hver eneste topp har man snakket om at rentene er så lave denne gangen, at du kan forsvare en høyere prising. Og så varte det ikke. Så man skal være litt forsiktig med argumentet nå. Det du har å på en måte henge, den knaggen du har å henge høyere prising nå, er at rentene er så lave. Men jeg må bare minne om at den knaggen har vi brukt forferdelig mange ganger tidligere, hvor det ikke er et vits å kjøpe på det. Fordi at, ja, en stund blir det høyere prisen på grunn av lave renter, og så glemmer man det, og så går man tilbake til en vanlig prising igjen. Så jeg tror ikke vi kan holde det nivået, men jeg tror vi kan komme der. Men allikevel, oddsene er allikevel greie nok, og det skal mye til, for det er ikke sikkert at modellene virker. Det har virket siden 1983. Det er ikke sikkert at den samme modellen funker i 40 år til, liksom. Eller i 10 år til, for den saks skyld. Innimellom forandrer ting seg litt mer vesentlig. Og så er selvfølgelig fristen å gjøre noe annet. Ja, men 3%, du kan få 3,7% i eiendom, i og for seg, på en måte.
Men det er prime yield, direkte avkastning på et godt kontorbygg i Oslo, ligger på 3,7. Men det er likevel sånn elendig i forhold til hva det pleier å være. Sånn, tilbake til 2010 så var det 6,5. Dobbelt så mye løpende avkastning nesten. I forhold til renten, hvis du ser på renten her, femårsrenten har faktisk steget en god del. Med det bankene oppgir at de har som påslag på høyt giret eiendommer riktig nok, 65% giring, med full finansiering, så er finansieringskostnaden over 4 nå, mot en yield direkte avkastning 3,7. Så du må betale for å være med på moroen nå. Det er ikke et veldig godt utgangspunkt her heller, egentlig. Sånn at det er ikke, selv om du får 3,7 løpende avkastning, så kan det godt være at verdiene her faller mye også. Så da har du egentlig obligasjoner i hvert fall ikke noe billigere, og da har du cash, og da får du i hvert fall ikke avkastning, selv om du heller ikke får noe tap. Så skal vi på en måte bare skissere hva som kan tenkes å skje med aksjemarkedet. Nå bare sier jeg, historien vil sikkert ikke gjenta seg helt. Men la oss nå gjette, hvis dette blir som historie, jeg tipper det blir ikke så ulikt historien heller. Og så la oss se, hva forteller historiene om hvordan det burde gå videre etter at vi har kommet til 2,1 på prisbok? Jo, det burde fortsette en del til. Det burde normalt komme en stor korreksjon. Det vanlige er at før du har nådd den endelige toppen, så er det en svær korreksjon. En sånn 15% da, kanskje. Det typiske er at når det folk blir bekymret for her, viser seg å være den endelige grunnen til at det falt. Det kan for eksempel være at handelskrigen eskalerer ytterligere, eller at det blir alvorlige problemer med Italias og rentene på statsgjeld, og man begynner å bekymre seg for en ny Europakrise, der vi ikke bare må redde Hellas som et pittelite land, men må redde Italia som en svær økonomi. Det er typisk sånne ting som kan få oss ned, men det viser jeg fra tidligere at markedet, med en gang ting roer seg på det man er bekymret for, så er markedet, altså, det er så mye penger på sidelinjen, og det er så mange som har lært seg at du skal kjøpe hver gang det faller, at ting kommer tilbake igjen uansett. Og så er det da vanlig at toppen er på høsten, og så blir det ganske surt etter det. Sånn. Og dessverre, størrelsen på fallene er jo typisk at du kommer under båndet, og under båndet er under 800. Så historien er at du skal på et tidspunkt ned der. Og så kan man godt si at da venter jeg til vi er under der igjen. Det er fristende, men det er ikke så lett alltid å vite. Hvis du ser på historikken, kanskje fortsetter det 2 år til, og til slutt så kaster man kortene og kjøper mye høyere igjen, for du vil i hvert fall ikke være ute av markedet. Kanskje når det endelig begynner å falle, så er du sikker på når du har falt ned i det her, at nå går det så dårlig at nå venter jeg videre, for nå skal det virkelig begynne å falle. Da vil avisene være fulle overskrifter om hvor ille det er. Og så kommer man seg ikke inn igjen, for du ser at kursene begynner å gå igjen, men nei, det er bare midlertid, at det kommer til å falle videre. Så det er farlig å være ute, for man skal ha veldig gode grunner til å være ute. Ok, hva kan få meg til å gå til undervekt? Jeg sier noe nøytral. Og da snakker jeg altså å begynne å selge for egne midler, selge betydelig med aksjer, det er nesten alltid aksjer nå. Hva ser jeg etter? Jo, jeg ser etter svekkete makrotall. De tallene som vanligvis har vært best å fortelle når det er slutt, ikke for økonomien, men for aksjemarkedet. Hvilke tall har pleid å hjelpe meg? Jo, for det første USA. Det har pleid å være riktig å se på USA, du skal glemme Europa. Hvorfor? Jo, for det er av en eller annen grunn USA ligger foran, som dette i syklusen. Altså USA kommer først ned og kommer først ut av krisen. Og denne gangen var det veldig tydelig etter finanskrisen. USA kom først ut allerede opprinnelig, og så fikk Europa-krisen i tillegg. USA var flinkere med hvordan de håndterte bankene. De var mer brutale, men dermed fikk du et fungerende bankvesen mye tidligere i USA, så de kom mye kjappere opp og har ligget foran i løpet. Men nå er da USA ved veis ende nærmest, med rekordlav arbeidsledighet, høye investeringer, alt går så det griner. Mens Europa, store deler av Europa, er fortsatt langt igjen før de når toppen. Så det betyr bare at jeg tror du kan se på USA, og ikke Europa, eller Japan, eller andre steder. Du kan kanskje se på Kina, men hittil har det vært sånn at de Kina-tallene du får er så upålitelige at hver gang markedet bekymrer seg over Kina-tall, så skal du kjøpe på det, for det viser seg at Kina egentlig bør tilbake igjen. Altså det er, i hvert fall hittil har ikke man fått noen tall som det har vært mulig å handle på fra Kina. Dermed på USA, det var det første jeg ville si. Det andre jeg vil si er at de tallene som har vært best i å spå nedturer, er type new home sales, denne her. Det viser der en null er da aksjemarkedet er på topp. Det er siste dagen før det begynner å falle. Dette er alltid en all-time high. Du har vært
Og, men boligsalget var på full vei nedover lenge på forveien. En annen ting som alltid har skjedd, er at consumer expectations, konsumentene blitt mer skeptiske. En annen ting er at jobless claims, arbeidsmarkedet begynte å svekke seg, og i og for seg at ISM-en har begynt å falle. ISM-en, stort sett bruker vi nå PMI, som egentlig er akkurat det samme som ISM-en, men ISM-en har vi historikk på. Det er en, disse her går mye på konsumenten, som vanligvis driver økonomien ned. PMI-en går mye mer på industrien, som av og til drar økonomien ned. Tar du ISM-en, så gjennomsnittet faktisk, eller PMI, gjennomsnittet på toppen av markedet faktisk under 50. Og for de som kjenner de tallene, så vet jeg at under 50, da er det ganske surt, egentlig. Så du har faktisk hatt tid til å vente på signalene er relativt sure på boligmarkedet, på folks forventninger, eller på investeringene. Eller, det du har til og med hatt tid på, men det aller siste du kan vente på, det er at det står for alvor på arbeidsmarkedet. For at om det blir en svekkelse i investeringer, boligmenter, sentimenter, altså så folk begynner å bli forsiktige med å bruke penger, eller i boligmarkedet, så vil alt det først slå på økonomien i den grad at det blir slakkere arbeidsmarked. Og igjen, her har jeg markert de grå periodene. Det er der hvor aksjemarkedet faller 50%. Og da ser vi om og om igjen at tar du bare nye arbeidsledige, så har det typisk da steget kraftig før. Her er da den dagen toppen i aksjemarkedet her. Arbeidsledigheten har så vidt begynt å stige. New jobless claims har steget ganske mye. Flere nye arbeidsledige. Ganske markert sving her. Her i 7-8 ser du ikke mye, men da var det ingen økonomi. Da var det bare markedet som var dyrt. Her ser du en kraftig økning i jobless claims før markedet falt, og i og seg i arbeidsledigheten. Her ser du litt av det, her ser du mye av det, her ser du mye av det. Så, men det er det siste signalet du får. Da skal du i hvert fall ut, og da skal jeg gå undervekt. Det er godt mulig at denne gangen blir det så forskjellig at det ikke virker heller, men da kommer i hvert fall jeg til å kaste kortene. En annen måte å se det på. Arbeidsledigheten skulle vært lagging så det holder, men denne viser, hvis du bare sier at arbeidsledigheten er lav nok, så er det så lite å vokse på at jeg bare selger uansett. Arbeidsledigheten er nådd 5%. Det har ikke funket, for av og til blir arbeidsledigheten liggende lenge lavt, av og til faller den mye videre, av og til tar det lang tid for børsen å reagere på stigende arbeidsledighet. Men det som har lønt seg er bare når arbeidsledigheten har vært økende igjen de siste 6 måneder, så er det 4 av 5 ganger har det gått ordentlig galt i ettertid på børsen. Så, trigger nummer 1, makrotall fra USA på investeringer, PMI-investeringer, konsumentens forventninger eller boligmarked. Trigger nummer 2, arbeidsmarkedet i USA. Trigger nummer 3, en helt annen ting, bare se på aksjemarkedet. Jeg sa at oddsene rundt der vi i dag er ikke så ille fortsatt. Det er dårligere enn vanlig, ikke katastrofe. Men hvis du begynner å bevege deg opp mot 2,5 her, så begynner oddsene å bli elendige. Da begynner det sånn at vanligvis går det ganske surt. Sånn, fallet er større hvis det er på 2,3. Oppsiden er lavere, nedsiden er høyere. Så passerer du 1000 et sted, og kanskje mot 1100, så begynner oddsene å bli for dårlige på kort sikt. Og så trigger nummer 4, svake markeder fra januar til august. Hvorfor det? Altså det som viser seg er at vi kaster kortene om høsten. Alle kjentes, de virkelig fæle periodene er stort sett om høsten. Dette er for eksempel antall ganger hvor Oslo Børs i løpet av en måned har falt 8% eller mer. Det har skjedd 7 ganger i september, 5 i august, 4 i oktober, 4 i november. Det skjer nesten aldri på vinter og vår og sånne ting. Det kommer, det er her markedet blir bekymret. Det er ikke lett å finne, det er ikke her inntjeningsestimatene faller. Det er, det er ikke noe forskjellig. Det er ikke her økonomien, nøkkeltallene for økonomien alltid svekker seg. Det er bare det her markedet reagerer på det. Kanskje er det fordi at det er noe med at du tenker i år, og du kaster, du håper, kanskje tallene er dårlige her, men du håper hele tiden gjennom første halvår at jeg ser deg dårlig nå, men det blir bra mot slutten av året, så blir det et greit år likevel. Når du kommer til høsten, så begynner du kanskje å kaste kortene. Det er det de fleste tror på. Personlig tror jeg faktisk at det kan ha noe med rett og slett at det blir lysere og lysere, og vi blir mer og mer optimistisk. Alle målinger på alle ting sier at vi blir faktisk mer optimistisk til utsiktene om 10 år
til egen helse om 10 år, når det blir lysere, og blir mer pessimistisk til utsiktene for det meste, inkludert ekteskapet ditt eller hva som helst. Du blir mer pessimistisk til ting når det blir mørkere ute. Og kanskje er det bare akkurat det samme som skjer her. Jeg vet ikke, men jeg vet at det er høsten som er farlig. Men når er høsten farlig? Jo, det er når... Ja, her står det ikke helt ferdig. Den har lavet en ny en her som ikke er helt riktig. Her er der hvor negativ avkastning frem til og med august er her. Det vil si at dette viser hvis avkastningen har vært under null frem til 1. september i markedet, så har september gjennomsnitt falt med 8. Sånn. Hva betyr det? Altså, den siste solteorien min sier bare det at egentlig har det gått dårligere lenge. Sant? Børsen er litt slekk, men den er bare ned 2%. Men det er surt, men egentlig går det radig unna. Og så kommer og så plutselig oppdager det, blir det negativ i september. Så forstår du at dette går galt, og så kaster du kortene. Har det vært bra til september, så har det gått bra i september også. Så derfor legger jeg ikke mye vekt på september. Jeg bare sier at ja, sannsynligvis ikke det er noe å bry seg om. Så det var de 4 tingene som på en måte kan få meg til å ta det skritt videre og si at nå skal man for alvor begynne. Sånn? Noen makronøkkeltall, de som pleier å være drivende for markedet, jeg er mer opptatt av det enn hva som driver økonomien. Nummer 2 er, og særlig da, jobbtall, som har vist seg å være aller best. Nummer 3 er for høy prising, at det er enda høyere. Nå er det bare moderat høy. Og nummer 4 er det farligere alt annet like, hvis vi står til neste høst, og det er temmelig surt, men og børsen er litt dårlig. Andre ting som jeg skal nevne på slutten, er bare selvfølgelig, er det masse annet å snakke om. Ting som kan trigge en korreksjon eller et endelig fall, er selvfølgelig handelskrig, eller Italia, eller selvfølgelig hva som helst av makrotall. Det er bare det at det skal lett til. Makrotall, handelskrigen mener jeg vi stort sett fanger opp gjennom PMI-ene, som jeg har nevnt allerede. Altså risikoen i før 2020 i hvert fall, risikoen med handelskrig, er ikke at det hemmer økonomisk vekst fordi at vi ikke handler med hverandre. Risikoen er at folk tør ikke investere, for de vet ikke hvor de får lov å selge produktene sine. Risikoen for at alle stopper og venter for å se hvor kan jeg kjøpe råvarene fra, hvor kan jeg selge produktene, fordi at reglene ikke, du forstår ikke spillet mer. Og hvis alle stopper samtidig, så går det galt. Men det fanger du opp i BMI-er, så lenge de er greie, så bekymrer de meg ikke. Altså PMI-er som også er ISM-en. Italia, bekymringsverdig fordi at rentene stiger, og det kan være, der kan det nå komme litt mer smell. Hvis vi er veldig uheldige, og de bare kjører på der, forhåpentligvis vil det være en viss disiplin i de nye makthaverne, fordi de ser at rentene er ganske mye opp allerede. Det er dyrt for de å bruke mer penger. Det er dyrt for de å prøve å innfri valgløftene, for da går det galt. Og da kommer de ikke til å klare å innfri noen som helst løfter. Så de kommer til å, med vitende vilje, kjøre økonomien i grøften. Jeg tror ikke det skjer, men det er en risiko selvfølgelig. Makro har jeg snakket om. Når det gjelder det sykliske, så er det faktisk sånn at nå, den siste nå, omtrent nå er det bare tank igjen, den siste sektoren nå sier at det er på vei oppover i bedret kapasitetsutnyttelse, bedret, og da vil prisene begynne å stige og inntjeningen stige, er nå jarra. Så da er hele gjengen omtrent på vei oppover i, altså, dette markedet, dette er alle de sykliske markedene på Oslo Børs. Disse her er der på vei oppover et eller annet sted hvor markedene strammer seg til. Etterspørselen vokser mye, tilbudet vokser mindre. Fisk er en særstilling, for jeg vet ikke hva, vi er på topp, det er kjempelønns til å bygge ny kapasitet. Foreløpig blir vi liggende her, frem til vi finner en måte å vokse på. Skal ikke si mer om det. Tank synes jeg fortsetter for tidlig. Men det at veldig mange steder der, altså Yara er tidlig, for det er akkurat nå at det ikke kommer mer kapasitet. Hydro er sent, fordi at i aluminiummarkedet så har det vært lønnsomt å bygge ny kapasitet en stund, og da er det fare for at det kommer litt mer enn vi tror, og så plutselig på vei nedover igjen. Men det at så mange industrier er på vei oppover, betyr jo at inntjeningen i selskapet er på vei oppover, og dette har vi snakket om i 2 år, og nå ser vi konsekvensene på inntjeningen. Forventet inntjening for norske selskaper neste 12 måneder, men de følger veldig tett hva de rapporterer på kvartalsbasis. Det er bare det vanskeligere å justere historikken enn å bare se på fremtid. Har gått fra 100 til 165. 65% økning i ventet inntjening i løpet av 2 år. Så det er det som har skjedd på grunn av det sykliske oppsvinget. Det er selvfølgelig mye mer enn USA, det er mye mer enn Europa.
Ser vi veksten de siste 12 månedene, så har forventet inntjening steget 31, akkurat som de gjør de 12 månedene før. I USA har de steget med 22, inkludert effekten av skattekuttene. I Europa har de steget 9. Så som vanlig, i et kraftig syklisk oppsving, ser Oslo Børs vinne børsen. Det er ikke noe nytt i det, det er alltid sånn. Men så lenge vi er i den sykliske oppturen, så er Oslo Børs stedet å være, og det tror jeg det vil være en stund til i hvert fall. Skal vi ta bekymringen på det, så snakker jeg nå om forventet inntjening. Og så ser jeg at faktisk inntjening har ikke steget like mye. Vi er langt opp fra bunnen her. Dette kvartalsvis inntjening for selskapene, de lå nede i 7, de er oppe i 13, så det er nesten doblet. Men det har egentlig flattet ut de siste kvartalene. For analytikerne tror at fjerde kvartal skal være her oppe. Nå skal det stige litt videre. Dette er ikke for mye økning i 19, men økningen fra andre til fjerde kvartal er 25%. Det er veldig mye på et halvt år. At gjennomsnittet skal tjene 25% mer. Og det er ikke Equinor denne gang. Sant? Equinor skal bare øke med 19. Men DNB skal tjene mye mer penger, Telenor skal tjene mye mer penger, Yara skal tjene vanvittig mye mer penger, Orkla mye mer, Marine Harvest og så videre. Så nesten alle skal tjene mye mer penger, og det gjør meg litt bekymret, for det er ikke noen sånn overordnet grunn til at alt skal plutselig gå så mye bedre. Jeg tror fjerde kvartal blir klart bedre enn andre, men jeg tror alt at det ikke vil enda der. Jeg tror mange av disse tallene her er for høye nå. Og det er på kort sikt en bekymring. Ser vi hva som har skjedd med inntjeningen, og hvorfor inntjeningen har steget så mye, så ser jeg at dette, den altså samlet inntjening for de ikke-sykliske selskapene, som er Telenor, DNB, Orkla, Schibsted, Storebrand og sånn, det er litt jevnt, det er pent oppover. 25% omtrent på 2,5 år, men det er ikke all verdens. Det som har skjedd er at de sykliske selskapene har gått rett i taket. I det siste, det mest TGS, Statoil, altså olje- og oljerelatert, Hydro har vært veldig bra det tidligere. Jeg tror Yara kommer som en kule nå. Ja, P-nivået på Oslo Børs har kommet seg godt ned, selv om børsen har gått veldig bra, så har inntjeningen, som jeg sa, steget veldig mye mer. Og det vil si at P-en var oppe i 17, er nede i 14, som i og for seg er greit. Og det var det jeg hadde tenkt å si, men jeg skal bare oppsummere med den første spoilen. Ja, det er sannsynlig, egentlig vil jeg si at det er over 50-50 for at du får en ordentlig smell som starter i løpet av et par år. På den andre siden, den blir ikke så feil. Det kan gå mye før det starter. Det trenger ikke bli så gale hvis det begynner på dagens nivå. Og så er det likevel det at når du regner på det, så er det likevel bedre å sette igjennom. Og særlig fordi at det er alltid en risiko for at man ikke kommer seg inn igjen på det tidspunktet man egentlig på forhånd håper på. Det er ingen triggere, og dette er de triggerne jeg ser etter. Ok, da skal jeg prate litt om generator og First Focus-fondet, og hva jeg tror kommer til å bli vinnerbransjene i neste halvåret og året. Og akkurat nå så er jo fokus, jeg har satt opp olje her, det er ikke så mye olje lenger, det er mer på offshore, råvarer, shipping, så tildels noe i infrastruktur og telekom. Bransjer som har ligget nede lenge, hvor lønnsomheten er langt under normalen. En av grunnene, det var spørsmålet om hvorfor fondene pleier å gjøre det bra mot slutten av året, så er det nok det at mot slutten av året så er det mye poster, det er mange som skal rydde opp i porteføljene sine, og legger du skal rydde opp, altså alt, særlig ting som har gått dårlig, det Herman du pleier å kalle skamplettene, som skal ut, som skal se pent ut når du skal vise styrerapporter og hva du sitter med. Og mye av det selges ut med rabatt mot slutten av året. Og det pleier vi å tjene en del penger på, faktisk. Litt raskt først, også hvis vi ser på de to fondene siden oppstart av First Global Focus i midten av september i fjor, så er den hvite er Global Focus, og den røde er generator, så de går veldig takt opp sånn 12-13 og 17-18%. Jeg er litt skuffet over utviklingen, den skal bli mye, mye bedre enn det her, og det tror jeg kommer til å skje i løpet av de neste 6-12 månedene. Men det er i hvert fall viktig å se at det går veldig, korrelerer veldig bra disse to fondene her. Og generatorer har vi jo lukket, men en globalt fokus er jo åpent. Erfaringer så langt med globalt fokusfondet, det er at vi skal ikke liksom ut i hele verden og se på alt mulig rare selskaper, men finne og definere en del selskaper som vi følger med på de. Og så tjener fondet på
og piggybacke First Generator, det vil si det jo lillebror som tjener på storebror, de dealene som storebror får tilgang til, rett og slett. Og så fondet har vært med i Avilco Drilling, som vi var eneste som ikke hadde aksjer, som fikk lov å være med. Den steg jo 30-40% på noen dager. Fjordkraft, Northern Drilling var vi en av 13 i hele verden som fikk være med fra starten. Der var vi jo tredje største aksjonær, det Fredriksen-institutt. MPCC og Rak Petroleum, eksempel på blokker. Og så ser vi også at Nicolas Salbø er jo medforvalter på Globalt Fokusfondet, og særlig fokus på nordiske IPOs, hvor det i snitt så tjener du en sånn 15-20% på å tegne deg, og så selger du ut første dagen. Men da må du få tilgang til dealene, og du må få tildeling. Hvis det rører som privatpersoner, så får du null tildeling. Men hvis du sitter som vårt fond, da, og du møter ledelsen, du jatter med dem, du skriver en fin rapport, som Niklas veldig flink til, så får vi tildeling. Og vi har fått mellom 10-30%, som blant de aller beste av de norske aktørene. Og da får vi var med her, noen nettkompanier opp 25% på en dag, rett ut, Better Collective 25%, Arion Bank 15%. Da er vi med, og så selger vi oss ut rett i etterkant. Så det er en god sånn tilleggsbusiness å ha på siden. Og så vil jeg si at prisbok nå i First Global, den er jo 2,3 for Morgan Stanley World Index. Prisbok i First Global er 0,69. Så det sier noe om at det er litt annen bransjesammensetning i det fondet enn i verdensindeksen. Og det er jo, fordi vi har jo ikke noe fisk på fire gangen, eller Facebooker og det her. Det er veldig fokus på aksjer, på bransjer som ligger langt under normal lønnsomhet. Og da har jeg en litt sånn tanke også om at hvis nå markedet krasjer eller faller en 15-20-30% en eller annen gang, så tror jeg ikke faller. Altså, de vil jo falle disse aksjene her, men jeg tror ikke de skal falle så mye, fordi de er allerede veldig lavt priset. Jeg hadde vært mye mer redd for å sitte for eksempel i telekombransjen på fire ganger bok, eller fisk på fem ganger bok med superlønnsomhet, hvor selv om du halverer kursen, så er det jo ikke veldig billig fortsatt. Så først så føler jeg meg litt mer komfortabel i hvert fall med å sitte med en sånn type vekting. Og jeg tror jo de sektorene da skal dra børsen opp og gå mye mer enn indeksen tiden fremover. Så tema for andre halvår, en del shipping-segmenter, riggaksjer, noe utvalgte olje, og så tror jeg også at økt oljepris vil dra med seg andre råvarepriser opp, siden energi er en viktig input for råvarekost. Og særlig Hydro, som har fått seg en ordentlig smell i år, tror vi kommer til å gjøre det bra der. De har jo mye egen energiproduksjon, så da, hvis oljeprisen går opp, og det drar med seg aluminiumsprisen, så får ikke Hydro samme kostnadsøkningen, siden de har jo å produsere vannkraft og får dem på den måten. Først litt om oljemarkedet. Da. Dette er ledig kapasitet i OPEC, kan måles på mange måter, men poenget er bare at det er veldig lite ledig kapasitet. Dette er fra Fearnley, litt over sånn 1,5 millioner fat, og det er rundt 100 millioner fat som produseres. Veldig liten ledig kapasitet, og oljelagren i verden er mye under 5-års snitt, så det er veldig lite. Og det betyr at særlig når du har lite ledig kapasitet i OPEC, så er det lett for OPEC å holde oljeprisen på et relativt høyt nivå. Så det er ikke så mange som må bli enige. Det er stort sett bare Saudi-Arabia som har ledig kapasitet. Hvis vi ser på litt om oljemarkedet noen år frem, så har vi satt opp et regnestykke her på, det er ca. 100 millioner fat om dagen produksjon. 3 millioner fat hvert år forsvinner, siden feltene dør ut, rett og slett. Etterspørselen er ca. 1,5 millioner fat, så det må finnes 4,5 millioner fat. Må komme i netto ny produksjon. De neste to årene så kommer det mye. Dette er akkumulerte tall, så det er 2,9 millioner utenom shale oil i 18. Og i sum 18 og 19, 5,5 ved utgang 19. Og så har du shale 1,3 og i sum 2,2. Så får du da hvor mye ny produksjon som trengs, og så får du rødt, betyr at det må trekkes på lagret. Og i summetallene litt utover her, det er særlig i 2020 hvor du plutselig ikke kommer noe særlig mer conventional startups. Da ser du her fra 5,5 til 6,4, bare 0,9 millioner fat til 2020. Og det er jo fordi at oljeselskapene bremset jo opp fullstendig investeringene for noen få år siden, og det får du først effekt av i 2020. Da stopper det opp,
Da trenger vi plutselig mye, mye, mye olje her. Og det kan komme fra shale fra USA. Det er ikke spådd så mye her. Jeg tror shale kommer til å komme mye mer enn det IEA spår her. Altså land i USA. Landproduksjon. Men det som er interessant med shale er at det er ikke helt den oljen som markedet vil ha. Altså et oljefat har jo laget forskjellige ting. Altså du får forskjellige ting av et oljefat, og den olje som kommer fra USA, det er ikke den som er den optimale oljen over de neste årene. Og dermed så trenger du mye mer faktisk enn det du vanligvis ville hatt. Og jeg viser her, altså i Norge så er jo dieselbiler ikke noe spesielt populært, men ute i verden så er det diesel som stiger. Bensin, knapt noe økning i hele tatt. Det er diesel som virkelig, virkelig stiger. Og i rundt 2020 så kommer det nye shippingregler som gjør at veldig mange skip må over på å bruke diesel i stedet for tungolje, og da kan du få et kjempebyks opp i dieselutspørselen. Og da er spørsmålet, hvordan skal du få tak i all denne dieselen? Vel, et fat olje i bakken, det er i USA, altså land shale oil i USA, der er det bare 27,9% diesel, mot i Kanada 41, i Midtøsten 35, så altså mye, mye mindre diesel i et fat olje som kommer opp fra bakken i bakken. Fikk jeg sagt det, ja. Dette bakken er et område, svært område i USA. Så det er klart, denne oljen her vil ikke raffineriene ha. De vil ha det her. Det er ikke tilpasset at du bare får ut så lite. Da får du alt for mye ekstra andre typer oljeprodukter. Og det gjør at denne oljen som kommer fra USA da, hva er det som kommer til å skje da? Jo mer olje som kommer ut av den, jo mer rabatt. Altså raffineriene vil ikke ha det hvis de ikke får en kjemperabatt på akkurat den typen oljen. Nå har det sånn $7 normalt rabatt på den type olje. For et område som heter Permian, så er det nesten $15-20 i rabatt. Det er jo på grunn av litt sånn infrastrukturproblemer og sånn der borte. Men det er klart, disse rabattene kan bli ganske så store i løpet av de neste årene. Og det er jo perfekt for type sånn offshore og sånn, hvor det er mer diesel i oljen. Og det er bra for Norge at du har landproduksjon i USA, som får en mye lavere pris enn det du får for den produksjonen vi får for oljen vår. Og det som jeg også skal komme tilbake til, er at når du får sånne veldig store forskjeller i forskjellige typer oljer, altså at du priser oljen fra USA mye lavere enn et fat fra Nordsjøen for eksempel, så kommer det til å gjøre noe med tradingmuligheter på den type olje. Så det kommer til å bli mye mer aktivitet ut på sjøen. For eksempel et skip som du sender av gårde fra USA med bakkenolje. De har jo kjøpt da, traderne har kjøpt den oljen veldig billig, og vet ikke helt kanskje hvor den skal den, og lar skipet drive og surre rundt nede i Indiahavet, sånn at de finner et raffineri som plutselig har litt ekstra ledig kapasitet. Og hva gjør det? Jo, det gjør at skipene blir ikke brukt på en optimal måte. Det gjør at shippingratene kommer til å gå ordentlig opp. Så shipping er altså noe vi liker da på et par års sikt. Selv om rig og shipping skal man jo selvfølgelig aldri eie over lang tid. På veldig kort sikt så tror jeg også oljeprisen over de neste månedene kan gjøre det veldig bra. Du har oljelager under 5-årssnitt, lite ledig OPEX-kapasitet. Disse hedgefondforvalterne og traderne der ute som dro opp oljeprisen i første halvdel av året, de har halvert disse long-posisjonene sine de siste månedene. Rigkant USA sklir nedover. Det er infrastrukturproblemer på land i USA som begrenser produksjonen ut 2019. Og Iran har kuttet eksporten sin mer enn det man trodde. Nå de tre første ukene i august har det kuttet mye mer enn det man trodde. Og det skal bli full stopp i eksporten fra november. Og igjen, det er også bra for shipping siden faktisk, fordi Iran har en haug med tankbåter som de da kommer til å bruke til å lagre sin egen olje, så det kommer til å bli liggende inne i gulfen der og brukt som lagring. Og det har vi sett, har skjedd før. Og jeg føler at du har en oljeprisen i 75, du har et gulv på rundt 70, siden det er budsjettbalansen i Saudi, og det er lite ledig kapasitet, så de kan jo veldig enkelt holde den prisen. Så hvordan er det nå med disse oil service-aksjene? Så hvis vi ser på OSX oil service-indeksen i USA, så er det nå på cirka samme nivå faktisk som den var i januar 2016, hvor oljeprisen var $26-27
Den har nå økt til 75 dollar, men denne serviceindeksen er på samme nivå. Statoil for eksempel i mellomtiden har gått 100%. Og det de skyldes er jo at helt sånn klassisk, så i starten når oljeprisen bunner ut og begynner å gå opp igjen, hvem er det som tjener på det først? Det er jo oljeselskapene. De kutter jo kostnader, og de får glede av økte inntekter. Men de pengene går jo ikke inn i nye investeringer i første omgang. De brukes til å nedbetale gjeld, øke utbytte og kjøpe tilbake aksjer. Så olje, i 2016 så du oljeaksjene gjorde det mye bedre. I 2017 og delvis inn i 2018 så har du sett at de større oljeselskapene har begynt å investere igjen. Siden lønnsomheten, siden de har fått ned kostnadene så mye, så har lønnsomheten blitt ekstremt bra på nye oljefelt. Første de gjør er å kjøpe seismikk for å se etter lete etter ny olje, eller hvor de skal bore, og så og se på enkle tiltak på produksjonen på felt som de allerede har der, bare for å optimalisere produksjonen. Så hvem går bra her da? Jo, det er jo da seismikkaksjer som selvfølgelig begynner å gå først. Og så har du da i andre halvår 18 og 19, da kommer røkla mellom store og mindre oljeselskaper. De har jo ikke samme forhandlingsmakt. De er jo ikke så store, så da kommer det plutselig en hev og så skal ha oljeservicetjenester. Og i tillegg så begynner de store selskapene å investere. Nei, og skal jo borre. De har jo kjøpt seismikk. Nå skal de bruke seismikken til, og det må jo borres. Og helt til slutt så kommer supply-sektoren. Det er jo da de som skal hjelpe borreriggen igjen, supply-selskapene. Og hvis vi ser her nå da, så ta type TGS, siden oljeprisen bunnet ut i januar 2016. Så har da kursen gått 170%. Så det er jo noe som skjer her. Det skal investeres mer. Og denne her har jeg vist før. Det er riggutnyttelsen tilbake til 85. Det har snudd, det er på vei litt opp igjen. Men det har ikke vært så ille på veldig mange år. Man er helt tilbake til 86 den gangen. Steg riggaksjer 450% de neste tre årene. Det har begynt å stige. Men det har nok gått saktere enn mange har håpet på. Det tror jeg er på grunn av at nedturen har vært så mye større enn det man har vært vant til. Så riggaksjer har nesten ikke steget noe, og det viser jeg her. Dette er de tre største amerikanske riggaksjene siden 2013. Da ser du hvordan blå er aksjekursen. Her er begynnelsen av 2016. Den er faktisk fortsatt helt der nede. Så hvis aksjemarkedet har gått rett i været, så ligger de fortsatt og trykker her nede. Og så ser vi hvordan transaksjoner i riggmarkedet. Her gjorde Seadrill en sånn drop-down av en rigg til 1,2 milliarder dollar. Ned til sånn utbytteselskap. Jeg er ikke glad i utbytteselskaper. Og dette utbytteselskapet her gikk jo forferdelig dårlig. Og så ser vi de neste transaksjonene. Dette er en litt eldre rigg, så det er ikke helt sammenlignbar. Men her, den gjorde Northern Drilling, og her. Så i aktiva markedet så har man begynt å prise opp ordentlig riggen igjen. Mens aksjene har blitt liggende nede. Og jeg tror da, som sagt, at dette er bare et tidsspørsmål fordi disse her begynner å gå skikkelig. Og så var det her med shipping-segmenten også. Veldig forenklet. Hvor er det olje nå produseres? De ekstra oljefatene som kommer, de kommer fra dette området, Europa og Afrika rundt her. Hvor skal det konsumeres? Hvor er raffineriene? Jo, på marginen så er det her den ekstra etterspørselen kommer. Og da er klart, en tankbåt som bruker 20 dager fra Midtøsten, bruker mellom 31 og 49 dager her bort. Og det er jo selvfølgelig veldig, veldig gunstig for tankbransjen. Og i tillegg tenker du at det blir store forskjeller mellom oljekvalitetprising, som jeg nevnte, så vil de jo surre rundt med skipene sine her sånn, disse traderne, og så finner du ut, oi, nå er det raffineri der som kan ta det, eller der, eller der, eller der. Så blir det bare ineffektiv bruk av tankskipene, som er jo bra for tankflotten. Og det er noe som er i gang å skje i shippingmarkedet, nå ser det ut som. Vanligvis, denne stiplede linjen, det er hvordan ratene går i snitt i løpet av et år. Vanlig skal det falle nå, men også at her er hvordan ratten har gått. Det er på vei oppover, og det er veldig spennende. I en periode hvor det egentlig skulle falle, så det kan godt være at du får en sånn kortsiktig, ganske bra oppgang der.
Og så har du denne, disse nye reglene om at de skal over på type miljøvennlig diesel i stedet for den tungoljen, som gjør at de tankbåtene som ikke kan investere i skrøbbere, som er jo bare eksosrenseanlegg, de vil jo slite veldig å få mye, mye dyrere kostnader. Det vil jo dra opp ratene, mens alle de som har råd og har disse eksosanleggene, de vil jo da tjene på det relativt til en stor del av flotten som får mye høyere kostnader. Og det er jo det vi har investert i. Vi har da investert i shippingselskaper som er klare med sånne ekobåter og installert skrøbbere. Så er det en... på fisk da, så jeg husker for et par-tre år siden så husker jeg Hermann Ruud kjørte case på at fisk skulle bli, investorene skulle endre syn på fisk fra å være syklisk til mer konsum, og da ville du få multiplingspensjon. Og det har jo vært helt riktig. Så du har fått en voldsom endring i syn på fiskebransjen. Marine Harvest her siden 2015 har jo doblet seg. Viser hvordan Hydro her, som bare har gått noen av 20% i mellomtiden. Men nå tror jeg at det er pris, mer enn nok er priset inn i disse aksjene her, og er veldig, veldig forsiktig. Og det som er litt interessant nå er fra 1. september. Du ser her fra begynnelsen av året så har jo da Marine gått rett opp, Hydro rett ned. Og nå, siden Marine Harvest har gått rett opp, så skal den doble vekten sin indeks. Det vil si at igjen, alle indeksfond og de som er nesten indeksfond, altså de aksjefondene som bare kan avvike litt fra indeks, de må øke posisjonen sin i Marine Harvest nå oppe her. Du kan tenke selv om du ville som privatinvestor doblet investeringen din i Marine Harvest her. Sånn. Men det er effekten av indeks. Og Hydro, som ligger nede, særlig på grunn av de sliter i Brasil, og som dere vet, det blir jo en løsning der etter hvert. Den har jo da falt mye, og den vekten i indeks skal ned nå. Så da må fondene selge Hydro her, og så kjøpe Marine her. Det gjør ikke vi. Så vi kjøper mer Hydro her nede, og tror at det blir en kjempe-case i tiden fremover. Så litt om aksjekasene. Det vi har... Først litt sånn spesiell case. Da. DNO er jo en aksje jeg kjenner mye fra før. Og du har jo største eier i DNO, er et selskap som heter Rak Petroleum. Eier 40% av DNO. Market capen til Rak Petroleum er 4 milliarder. De eier DNO-aksjer som er verdt 8 milliarder. Og de har ikke noe gjeld, og de har faktisk et litt annet oljeselskap også, som de tjener penger på. Så da får du cirka til halv pris, DNO-aksjer til halv pris. Og så er frykten at de skal finne på noe sprell med disse pengene, eller noe sånt, men det er ikke noen indikasjoner på det som jeg får. Jeg har jo fulgt selskapet noen år, og heller det som er i ferd med å skje er at Rak Petroleum, altså hvis du har verdier som er dobbelt så mye som aksjekursen din, hva skal du gjøre? Du skal kjøpe tilbake aksjer, selvfølgelig. Og det er det de har fått godkjent nå, generalforsamling, nå i juni. Og jeg vet han allerede, de har jo allerede vært og fisket på mine aksjer her, som de har ikke ville selge. Så derfor tror jeg det er en fin trigger på å få lukket en del av den rabatten i hvert fall. Så den aksjen som er i kurs 13 nå, den burde være verdt ja, 25 hvis det skulle vært null rabatt til det nå. Jeg tror det skal være litt rabatt der, men i hvert fall sånn 18-19 kroner. Og så et annet case som vi har i begge er Scorpio Tanker, som har vært tung nå i løpet av sommeren. Det er produkttank. Og når jeg snakket om at det blir forskjellige oljekvaliteter, det er diesel man skal ha, og så er det, da, man får ut mye annet også, bensin og mye rart. Så det er klart at i tiden fremover så vil det bli mye større prisforskjeller på de forskjellige oljeproduktene på grunn av det her. Blant annet dieselprisene kan jo da gå ganske høyt opp. Kan kanskje bli dyrere enn bensin. Enda mindre grunn til å eie dieselbil. Da. Men i alle fall, men det fører til er at det kommer til å bli mye mer trading av oljeprodukter. Og det gjør at, og hvem er det som frakter oljeproduktene rundt omkring på sjøen? Det er Scorpio Tankers. Og der blir det akkurat samme effekten. Du frakter rundt disse oljeproduktene på sjøen, og så lurer man på hvor er det vi skal levere denne bensinen eller dieselen. Eller hva. Det er litt avhengig av muligheter som oppstår. Og da blir det også en ikke-optimal bruk av flåten. De bruker bare mye lengre tid. De blir brukt som en slags, lagrings... altså de blir brukt til å ha lager, egentlig. Sånn trederen bruker det som lagringsmetode. Derfor tror jeg også at det segmentet kommer til å gjøre det veldig bra. Og så har vi
amerikanske Rowan, en av de største rig-selskapene, som også veldig bra, som jeg viser, som jeg tror blir en veldig bra case på, og på små containerskip, som også har vært priset fryktelig, fryktelig lavt. Crayon, den lå jo på rundt 10 kroner når jeg presenterte her i mars. Den ligger nå på 19, der når det kommer til et private equity-selskap som har kjøpt over 30% av selskapet på 19, og det er et sånn aggressivt selskap som skal ha høy avkastning, så og selskapet går bra, så den kommer jeg til å sitte med videre. Tinfilm har jo vært en stor skuffelse i porteføljen. De lager IT-tags til konsumentprodukter, men det er jo Apple-telefonen, altså Apple har ikke kommet, har ikke gjort det lett å bruke iPhones for å få til det her. På Android så går det bra, men det tar lengre tid enn ventet. Så derfor så tror jeg at det skjer ikke før til neste år, så den har jeg lagt i skuffen. Jeg bare sitter og venter, styret kjøpte akkurat aksjer, egne aksjer. De to største aksjonærene har 65% av selskapet og kjøpte tilbake aksjer. Kjøpte aksjer på 2 kroner bare for en måned siden, nå står den i 98 øre. Så det kommer ikke noen kriseemisjon her. Og de er på jakt etter en strategisk investor, og der vet jeg at en konkurrent av Tinfilm fikk akkurat Alibaba igjen. Alibaba hadde ikke gått inn hvis ikke de virkelig trodde på det her. Så jeg tror den kommer til slutt, men det tar bare lengre tid. Og nå blir den presset ned av shortere, og jeg har lånt ut penger til disse shorterne, lånt ut aksjer. Jeg får god lønnsomhet på å låne ut i aksjene, og det, så jeg lar de shorte aksjen, og så hever jeg i hvert fall rente på å låne ut aksjene. Så kan jeg vet at de må kjøpe tilbake disse aksjene til slutt likevel. Og så investering som er nesten like global fokusgenerator, det er på gjødsel, som jeg er veldig positiv til, på Yara. I global fokus så har vi nitrogengjødselselskap som heter CVR Partners i USA. Jeg tror det kan gå veldig bra. Ensco og Seedrill har global fokus, men Northern Drilling er i generator. I Northern Drilling, for å ta det som et eksempel, altså, ved de siste rig-transaksjonene på $500 millioner, så får du implicit rundt $290 millioner for boreskipene deres. De koster sånn 550-600 hvis du skal bygge sånn nytt i løpet av et par år. Og de lar de bare ligge på verft i markedet, bedrer seg. Så lave, veldig lave kostnader, helt nye rigger som er priset langt, langt, langt under nybyggskost. Og de er jo helt nye, de bare ligger på verftene. Den tror jeg blir veldig bra. LPG, som er relativt høy oljepris, så kommer det i markedet i gang også. Så på shipping så har vi to som er på Merkur, Okeanis og ADS i generator og DOT på globalt fokus. Okeanis, kun ekobåter. ADS, og stort sett bare nye, ADS, det er noe ordentlig gammelt skrap av båter. De skal skrapes i 2024 senest, men de har kjøpt inn akkurat over skrapingskost, så du kan godt snu seg rundt og bare få cirka samme igjen bare ved skrape. Og så installerer de sånne skrøbbere på nå, og dette er gamle skip, og det er jo de som da vil tjene mest på å gjøre det. Du kan si, hvorfor gjør ikke alle det med gamle skip? Nei, disse her har en sånn docking, og alt er klart. Og det er litt sånn spesielle skip, så hvor det derfor kommer til å fungere veldig bra. Så der har vi en liten posisjon, 1% av fondet. Så oppsummeringsmessig så har vi da mye oil service og shipping, det tror jeg kommer til å gå, pluss råvarer, så Hydro vi har det utover. Og veldig lite fisk og disse andre sektorene.